vennene noen gang til å gi seg? Jeg har glemt hvordan solen ser ut. Vi burde dratt på ferie. Et varmt sted med sol. Dragekysten, ja! Jeg har ikke vært der siden vi moste Nasty Nork. Hva sier du, Sparks? Lyst på ferie på stranden? Siste mann en nork! Fungerer den, professor? Nesten. Bare noen få justeringer av kulene her, og så... Kanskje dette ikke er så god idé. Det kan hende at å ta med en drage hit bare ripped enda sintere. Ro deg ned, Hunter, og slutt å fikle! Men du så professorens bok! De har sånne klør! Og sånne tenner! Og kan blåse ild sånn! De høres mye farligere ut enn Ripto! Det er det som er poenget! En drage er den eneste sjansen vi har til å stoppe Ripto, og det vet du! Det fungerer! Det fungerer! Jeg har en drage! Hå? Oi, hard landing. Hei, hvilken vei er stranden? Hei, slutt å stirre. Har dere aldri sett en drage før? Er du en drage? Er det et problem, pusekatt? Vel, vel, vel. Noen glemte å invitere meg på festen. Prøvde du å holde hemmeligheter for meg? En drage? Har du tatt med en drage til Avalar? Jeg hater drager! Ja! Ai! Au! Rush! Drep dem! Drep dem! Din imbecil! Du spiste scepteret mitt! Jeg skal ta med deg senere! Hvem var han dusten? Det var Ripto, og vi må bli kvitt ham. Han lager bare bråk her, men jeg har ikke tid til å forklare. Her har du en magisk guide til Avalar. Den kan hjelpe deg med å forstå verdenen våre. Nå må jeg følge til Ripto og se hva han pønsker på. Ses i sommerskogen, ok? Hei, vent litt! Hvordan havnet vi denne røra, kompis? Velkommen til Glittre! Dessverre for oss har en gjeng med øgler dukket opp og begynt å stjele alle edelstenene våre. Kan du stoppe dem? Thank you.
Spyro. Jeg er venn av Elora, og hun har bedt meg om å hjelpe deg. Når du finner meg, husker jeg hvor langt du har kommet på denne måten. Den zappen der betyr at hvis du får problemer, så henter jeg deg tilbake hit. Vi ses! Edelstenskjær er litt for lav til å klatre på stigene. Du også, ser ut som. Når du har lært å klatre, kan du komme tilbake til Glitter og snakke med... Aha! Du må være dragen alle snakker om. Vel, drag eller ikke, jeg redder en liten avgift for å åpne broen. Det koster deg 100 edelstener å krysse. Takk, herr drage. Spyro, var det det du het? Nå kan du bruke broen når du vil. Helt gratis. Jeg håper vi møtes igjen når du har enda flere edelstener. Titt rundt ved å holde inne handlingsknappen. Prøv å bruke handlingsknappen for å se deg rundt i denne hulen. Tusen takk for at du hjalp oss med å jage vekk øglene. Her har du Glitres talisman som takk. Den magiske portalen ved siden av meg tar deg med til Sommerskogen, en av hjemmeverdene på Avalar. Disse små øglene har spist alle edelstenene mine. Jeg har prøvd å treffe dem med steiner, men de er for raske for meg. Du kan prøve å bruke en av steinene mine. Hvis du har spørsmål, er det bare å spørre. Bra skutt! Følg meg til den neste øgla.
Superfluekraftøkningen er aktiv, så du kan starte edelstenlampene våre på nytt. Tenn alle lampene fort, så tennes den store edelstenlampen. Kraftøkningen gir deg nok magi til å fly en kort stund. Hjelp meg med å tenne lampene, Spyro. En fe ga meg denne kulen, men jeg liker edelstener bedre. Du kan få den. Du kan spytte ganske langt, Spyro. Se om du kan spytte helt bort til øgla. Hvis du vil treffe øgla der oppe, må du sikte. Hold inne handlingsknappen for å sikte, og trykk på angrepsknappen. Du kan plukke opp en stein med munnen ved å gå bort til den. Du spytter den ut med angrepsknappen. Du reddet avlingen med edelstenene fra øglene. Her har du en kule. En jente med vinger mistet den her i går. Thank you.
fikk vist ikke hilst skikkelig, vi. Jeg heter Elora. Hei! Jeg heter Spyro. Er du en slags geit? Jeg er en faun, din tullebok. Beklager. Traff du edelstenskjærerne i glittret? Jep, de ga meg en suvenir også. De kalte det en talisman. Ga de deg en talisman? Ja, er det noe spesielt? Jeg bare slang den i guideboken du ga meg. Altså, det er 14 talismaner i Avalar, og alle er magiske. Hvis du får tak i mange nok av dem, kan de brukes til å beseire Ripto. Hunter, hvor har du vært? Jeg gikk meg bort. Spyro skal hjelpe oss med å finne talismanene. Skal jeg? Skal han? Spyro, hør her. Det er bare ikke snakk om at du kan komme ned til dragskisten akkurat nå. Ripto og monsterene hans har overtatt slottet i sommerskogen. Du må dra til verdene i Avalar og overbevise innbyggerne om å gi deg talismanene sine. Du oppbevarer dem i guideboken din. Hei, jeg kunne gjort det der. Hvorfor tar ikke dragen bare og svir av Ripto? Hunter, du greier ikke engang å passe på løpeskoene dine. Hvordan skal du holde rede på 14 talismaner? Hvis du støter på noen kuler, er de også viktige. Men det kan jeg fortelle mer om senere. Ok, ikke noe problem. Jeg samler noen talismaner, gir Ripto et smell, og er på dragekysten ved lunsjtider. Spyro, dette er verden som kalles Sommerskogen. Her er det portaler til mange Avalars verdener. Dessverre har Ripto tatt over slottet, så vi trenger hjelp av deg. Begynn med å hente talismaner fra alle verdener du besøker. Heisan, Spyro. Ripto knuste broen, så du må nesten fly over. Trykk på hoppknappen, og så på hoppknappen en gang til mens du er i luften for å fly bortover. Hei, Spyro! Du ser ut som du er ganske sprek. Dette må vi teste!
Se om du kan komme deg opp dette første steget. Trykk på hoppeknappen og hold den inne for å bli lenger i luften. Ikke verst. Hvis du skal greie det neste hoppet, må du fly. Trykk på hoppeknappen og så på hoppeknappen en gang til øverst i hoppet for å fly så langt som... Bra jobba! Nå kan du prøve å sveve. Trykk på hoppeknappen og så på hoppeknappen en gang til for å fly bortover. Når du kommer til slutten av flyturen, trykker du på handlingsknappen for å sveve og få ekstra... Meget bra! Nå kan du prøve på det aller vanskeligste. Gi alt! Begynn å gå, hopp og fly og svev rett før du kommer til kanten av plattformen. Ikke glem å trykke fremover når du svev... Wow! Du er en skikkelig idrettsdrage! Hvis ikke jeg hadde mistet løpeskoene mine, skulle jeg utfordret deg. Men inntil videre, her har du en kule til samlingen. Beklage, Spyro. Skulle gjerne lært deg å svømme under vann. Men ikke så mye som jeg skulle likt å ta skattene dine. Sparks, øyenstikkeren som følger deg rundt, er helseindikatoren din, Spyro. Jo lysere han er, desto mer futt er det i deg. En yeti har herjet rundt der vi bor, men vi har greid å fange ham ved å stenge alle dørene. Hvis du snakker med de andre brødrene, kan de åpne porten og vise deg veien bort til ham. Hvis jeg konsentrerer meg, skulle jeg kunne åpne denne døren for deg. Oh,
Hvem trenger vel nøkkel når man kan synge som dette? Noen fiender som jakene er for store til å bruke stormangrep mot, men flammangrepene dine skulle ta seg større fiender lett. Hver gang du beseirer en fiende, slippes det løs en åndepartikkel. Åndepartiklene aktiverer kraftøkningen i den aktuelle verdenen. Hvis en kraftøkning er inaktiv, må du beseire flere fiender. Hei, se hva jeg kan. Hunters råd. Du flyr lengst hvis du trykker på hoppeknappen en gang til øverst i hoppet. Selv om jeg er vegetarianer, synes jeg du skulle svi han yetien der. Men han er en tøffing. Jeg er faktisk ikke sikker på om du greier det. Jeg hadde trodd at yetien var tøffere enn som så. Han hadde det vel bare i kjeften. Woff, woff! Uansett, jeg passet på den hellige talismanen for å sørge for at yetien ikke spiste den.
Ah, Spyro. Velkommen. Vi har funnet ut at hockey en beroligende sport. Lyst til å ta en kamp mot målvakten vår? Du har 2 minutter på deg til å score 5 mål i det røde målet. Du må fokusere. Du har 2 minutter. Bra jobbet. Her. Vil du prøve et 1-mot-1-spill? Den første som skårer 5 mål vinner. Du skyter mot det røde målet.
Bra jobbet. Her. Hvis du stirrer lenge nok på den, kan det hende du får øye på noe. Lov at du skremte vekk den onde ånden, men nå kommer den til å gjemme seg i statuene. Hvis du bruker flammer mot alle ti, kan du sikkert jage dem vekk for godt.
Bra jobbet, Spyro. Du skremte bort den onde ånden. Du kan få denne. Jeg lånte den fra tempelet. De trenger den ikke.